jobben min. Jeg jobber med mennesker, og det liker jeg. Jeg er så å si aldri fri. Det er alltid et eller annet å ta tak i. Betaler du skatten, mon tro? Det kommer med stillingsbeskrivelsen. Jeg skal fungere som en rådgiver. Eller konsulent, som jeg kaller det i bransjen. Arle Rashid. Niks. For å få det meste ut av dagene, er det viktig å være der folk er. Dørene lukkes. Se så redde de er. Potetene tør ikke å se på deg engang. Bombe i veggen, lol. Som dere sikkert skjønner, er ikke dette en 9-4-jobb. Nattevaktene krever en mørkere side. Er det så lurt å gå her på nattestid? Hallo? Oi, den storsyke ulven! På tid å speede opp! Du mistet skjerfet ditt. Det er ikke alltid ting går som planlagt. Da er det enda godt det er samfunnets ytterpunkter som sprer mitt budskap. Lurer du fortsatt på hvem jeg er? Jeg er den fornuftige stemmen i hodet ditt. Stemmen som gjør at du tar avstand fra ting du ikke har kunnskap om. Om dere bare bestemte dere for å se, lytte og forstå hverandre, ja, da må jeg finne på noe annet å gjøre.